så raushet. Det fravær av kjiphet. Ja, men at egoismen er langt unna. Det er å være snill mot andre, gi til seg selv. Det er det å dele. Det er det å dele både materielle goder og det å unne andre å ha det bra, unne andre å få til noe. Og gi noe til andre uten nødvendigvis å få en belønning for det. Raushet for meg er å være snill og hjelpsom mot andre. Ja, gi uten å få noe tilbake. Husk på å se folk i hverdagen. Raushet for meg det er å lytte og registrere hva andre tenker og sier.